Filmer du? Nei. Jo. Sandve 1, Brodd 3, og igjen mål fra Thomas Jansson. Du hadde gått 29 kamper uten å score. Så kom målet. Har du funnet storformen, Thomas? Ja, det verkar som det. Det kjenner at det er dags å leverere litt. Men 29 matcher uten mål er jo skandaløst for en spiller som meg, egentlig. Ja. Men nå blir det mål hyppig fremover fra venstrefoten. Jeg håper på det å bidra litt mer fremover, da. For bakåt kanskje ikke min, det er ikke min sterke side. Men du jobber likevel bra defensivt også i dag? Ja, jeg kjenner jeg kom inn hit. Låg bra på deres ytterbakk, som sprang ikke i hjernen i onan. Du, litt mer om kampen med vinner 3-1, og det er jo en kamp vi egentlig kontrollerer. Ja, det tycker jag. Helt klart. Vi skapar mycket, kommer till bra skott faktiskt, ett skott lägen. Det gillar vi och ja, vi har kontroll och jätteskönt när Jocke sätter 2-0 där, då tror vi då det blir lite nervöst när de får in 2-1 på någon tillträfflad hörna där. Men vi har mycket bra spel då. Enkelte var litt bekymret for Brodd sin sesong. Det åpnet litt med tag mot Vidar og Eik, men har dere spillere vært trygge på at dere egentlig er et lag som ikke skal være i bånd i år? Ja, jeg vet ikke. Efter Bryne 2-kampen, da var man reddest. Kjente jeg at jeg var slutt som spillere og menneske og allting. Men ja, det var jo, SIF 2 var en veldig viktig kamp. Da, for med seger der så kjenner jeg at da var vi i alle fall med i serien, og hadde vi förlorat det hadde vi blitt et bottenlag og brett. Mm. Då, ja, nu rullar det på. Nu är det 9 poäng, så nu kan bara upp och vara. Precis, ja. Bua i nästa där, va? Då ska vi ju på en vår hemmaplan. Och... Ja, det ser bra ut. Mm.